Ok, da sitter vi her da på en restaurant før seminaret starter i Malta og Ranveig, og så har vi da Geir Øystein og Unni her, og her har vi da Kjerstin som har vært på en fantastisk massasje på Hilton i dag, har du ikke det vært, Kjerstin? Og Per Morten, og det jeg lurte på nå, det her heter jo Future President's Team Retreat, og det jo første gangen dere her som President's Team. Ja! Har det betydning at denne type møter for folk som på Global Expansion Team og Millionaire Team faktisk kommer så ofte de kan for å få litt ideer om hvordan man skal komme til President's Team? For å si det sånn, så tok det oss to sånne royalty schools å bli press. Så hvis du gjør to sånne nå, neste år og året etter, så det press. Så det to ganger. To ganger. Og ellers da, det kun kunnskap å få, eller det noe annet å få på disse? Nei, vet du, det mye vin å få. Det mye vin å få, ja. Jaha. Vin, jaha. Pizza, sol og... Ja, det bare da for å se det her, det da Unni Trøen sitt pizza, så dere som lurer på om hun heter pizza, så gjør hun det. Men det dobbelt opp med sånn der hampon da. Men ellers da, rolig å være president team for tiden? Vi skal det. Ja, vi gjør det. Og da kanskje uten hvitvin, men det blir en rapport. Da blir det mer rødvin.